Så kavaler og hest 360 har gått til sammen til et faktisk et TV-show vil jeg kalle det. Ja. Ja. Helt nytt. Og det heter Hest-TV. Det var litt i tvil der. Hest-TV. Hest-TV. Vi skal bli veldig godt vant til det navnet. Men Hest-TV. Ja. Hest-TV. Vi I hvert fall på NHF de neste 4 dagene og skal gi dere hyppige oppdateringer på hva som skjer. Vi skal også snakke med spennende profiler, se på de siste trendene. Hva mer skal vi gjøre? Ja, det kan hende at vi finner på noen challenger, kanskje. Det noen utfordringer. Men vi skal I hvert fall finne ut alt som foregår her. Det skal vi. Det blir veldig gøy. Vi møter både de som på pony og rir de vanlige køpperne til heter Peder Fredriksson nivå. Han kom I går. Ja, han kom I går. Han møtte vi I går. Han hadde fått kongens fortjeneste med alle I går. Ja. I Sverige. Det noen fine profiler som kommer denne uka her også. Veldig. Ja, det det. Så tanken at vi skal lage en morgensending og en liten oppsummering, heter det kanskje, på ja. Kvelden. Hvordan vi har hatt dagen I dag. Og så gjør vi det hver eneste dag nå. Og så håper vi at vi får til at dette blir så bra at vi kommer til å fortsette på andre arrangementer også. Det blir veldig gøy. Ja, det blir kjempespennende. Følg med! Så følg med! Yes, så kjører vi!